du gjør her? Åh, værhårene mine vibrerer etter litt lunsj. Åh, jeg trenger hjelp. Jeg skriblet ned noen få ting her. Noen få? Vi kommer for sent hvis vi lager alt det der. Det er umulig. Men det er alltid en mulighet for at det umulige er mulig. Ikke sant? 6 muffinstopper, 12 muffinsbunner, brokkolibrød, ekstra grønt og kjeks med bitesjokolader. Åh, du mener kjeks med sjokoladebiter. Jeg mener kjeks med bitesjokolader. Du er en besynderlig katt. Hvis vi samarbeider, tror jeg vi kan klare å lage alt det her på et blunk. Jeg gir dere gjerne en pote. Vi baker på! Bam, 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 bam. Vi baker nå. Vi lager mat så lett som så. For vi jobber sammen med en sikt og en sleip. Og så krydrer vi litt også. Vi baker nå. Stå på. Vi spiller vei, da skal det gå. Blond som en hotte, maker med meg nå. Tiden løper fra oss, vi kjører på. Det blir jo helt perfekt, kom skal du få. Vi baker nå. Og så krydrer vi litt på. Vi baker nå. Vi baker nå! Abonner for flere morsomme videoer, og følg med videre på Disney Junior for å se alle dine favorittserier.